Christian Fredrik Mikkelsen, BMI, taxitur i Trondheim. Det er lettvis. NRK, scener over hele landet. Jeg skal ta her litt av intervjuet med han, sjekke hvordan det går i komiker i karantene. Ja, hei Christian, hvordan går det? Det går bra. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Ja, etter forholdene, fint. Ja, så fint. Hva med deg selv? Du, det er ordentlig. Jeg driver jo ringer rundt med forskjellige komikere som har låst seg selv inne, så jeg trives, jeg. Ja, det er hyggelig. Hva var det, hvorfor var du i karantene? Fordi vi dro på blåtur til Istanbul i Tyrkia. Det var en ganske annen situasjon da. Det var ett tilfelle i Norge eller et eller annet sånt når vi dro. Og null i Tyrkia, og det har jo vært ganske lenge, hvis du stoler på tyrkiske myndigheter. Er det en myndighet jeg alltid stoler på, så er det tyrkiske myndigheter. Jeg lurer på, Christian, hva er ditt fremste tips for å få tida til å gå når man sitter i karantene? Genghis Khan historiske klipp, string theory. The question is, how practical is it? Pranks. YouTube-hullet, ja, det bare går og går og går. Det stopper aldri før noen sier, skal du ikke dusje eller spise mat eller gjøre noe fornuftig. Og nå har jeg tenkt til å laste ned Call of Duty på PlayStation, for det har jeg fått tips om av blant annet min kollega Emil. Seasoning. Salt og pepper gjør jo mye. Hvilket Call of Duty-spill er det da? Det er vel Modern Warfare, men det er noen sånn multiplayer-greier inni der. Jeg er jo egentlig en campaign-fyr i spillverdenen. Ja. Men da kan jeg være veldig enig med deg, for jeg har aldri vært sånn på online. Det er sånn, hvis man først har satt seg nede i en mørk kjeller, alene, så er det gjerne for å være alene. Ja. Det er jo, man må jo spise også i karantene. Hva er god karantenemat? Jeg har spist veldig mye knekkebrød. Ja, jeg har liksom ikke spist så mange store måltider. Jeg har heller spist to knekkebrød relativt ofte, sånn at jeg unngår de store måltidene. Tre ringes lite, og de skal vi ikke drikke før vi er frie igjen. Før dette landet her er fritt. Ja, for eksempel, jeg kunne ha veldig lyst til å få se Hellstrøm bli hentet av heimevernet på hytta. Du tror du kan hente meg her? Jeg har en bøff på Ganeo på grytetoppen. Den står i gryta, koser seg. Jeg skal ikke bli hentet hjemme på henne. Jeg har Truls, han er på butikken. Kjøper mat. Jeg ridder, jeg blir her i slottet mitt. Fire stjerners karantene. Hvis du skulle ha valgt fire nålevende eller avdøde kjente personer og vært to uker i karantene med. Da tror jeg at jeg begynner mitt første innfall. Genghis Khan. Fordi han har sikkert mange en historie å fortelle om store slag på den europeiske og asiatiske sletta og hans vei fra lille One eternity later. Og så kan vi trekke bort ved peisen etterpå, ikke sant? Etter et bedre måltid, og så kan vi da prate sammen der. Du var jo veldig erfaren i senga også, til Genghis Khan, så kan du lære bort noen ting der. Nei, nå må jeg innrømme, nå er jeg fristet til å gå for Julius Caesar også. Mitt favorittband er jo Queens of the Stone Age, så kanskje jeg skulle hatt med han, vokalisten i Queens of the Stone Age, Josh Homme. Slenger vi på en Alex Ferguson helt til sist der. Ja, ja. Alle er glad i god drikke, god mat, alle har gode historier. Helt til slutt, så et tips helt uavhengig av hva som helst. Lag lasagne, vil jeg si da. Lag lasagne. Ja, ja. For det er det beste jeg vet å lage og spise. Den er fin, den.